Takk, takk for det. Veldig hyggelig å være her. Jeg veldig glad for at NHO kan være her. Vi har et godt samarbeid med NAV I veldig mye, og jeg ser så mye på gang nå med NAV som gjør at vi kommer til å få et enda bedre samarbeid. De sier at jeg en naver. Jeg entusiast. La meg begynne med noe som La oss begynne med noe kjedelig. Når NHO skal gjøre noe, så gjør vi ting ordentlig. Vi skal lage en liten rapport, sa vi. I fjor så jobbet vi med, vi trodde det var sånn 30-40 sider. Det ble 400 siders næringslivets perspektivmelding I god NHO-stil. Jeg anbefaler alle å lese den, for der står det veldig mye om hvordan næringslivet ser for seg hvordan utviklingen kommer til å bli I de neste 20-30-40 årene. Og hvorfor gjør vi det? Hvorfor bruker vi tid på det? Jo, fordi at vi har akkurat en felles utfordring, som alle andre nevner. Vi må se hvordan skal vi klare å legge til rette for å skape de jobbene vi trenger, som statsministeren var inne på, for å sikre inkludering og bevare de jobbene vi har. Jeg vil bruke ett sekund på det siste. Vi må huske også at det en viktig oppgave å bevare de jobbene vi har. Vi skal ikke bare skape nye jobber, men I sum så skal vi sikre at vi har mange nye jobber, og denne verden, og oss som vi kalte vår næringsliv, eller kalte vår perspektivmelding, den skisserte noen utfordringer som jeg skal gå inn på noen få av de. Men, og dette kjente saker, dere har vært innom det før lunsjen, så jeg skal ikke gå så veldig tett inn på det, men et par av utfordringene skal jeg være inn på. Men som dere ser, så dette store internasjonale trender som slår også inn over Norge, naturligvis. Og I næringslivet og I bedriftene som vi representerer, så vi ekstremt opptatt av å se hvordan jobber vi med dette, hvordan ser vi potensialet I det, og hvordan også håndterer vi noen utfordringer som kan være litt tøffe. Og en av de utfordringene som vi kommer til å se, naturligvis, jeg skal skynde meg å si hver gang jeg sier dette, det veldig bra at folk blir gamle. Jeg håper jeg blir det selv, så det veldig, veldig bra. Men klart at vi får en utfordring med at det færre som skal være færre, aldersgrupper som skal være sysselsatt for å finansiere de som utenfor jobb. Blant annet for å bli vi vesentlig eldre. Dette problemet jo ikke et norsk problem, det en utfordring som man ser overalt. Kina kommer til å ha det største utfordringen med det faktisk, hvor demografiutfordringen så stor at de nesten ikke helt ser hvordan de skal klare å løse det. Men for Norge så betyr dette at vi blir flere eldre, og vi skal sikre at vi håndterer både pensjonsutfordringer og kostnader rundt dette. Og så har perspektivmeldingen til regjeringen skissert dette veldig tydelig, og hvordan møter man den utfordringen. Det mange måter å møte. Det å øke skattene og avgiftene tror vi feil medisin. Vi tror også det feil å redusere velferdsordningene såpass mye at du får en helt annen samfunn enn vi har I dag. Så det vi sier, og som alle sier, vi må skape flere jobber. Denne haikjeften, dere kjenner den, Oljeinntektene går ned, pensjonskostnader går opp. Hvordan fyller vi det? Det en mulighet som vi må tenke på hver gang vi skal løse det. Det å skape flere jobber og bevare jobbene vi har. Og da det en del forutsetninger som må til, og det skal jeg komme tilbake til. Men I denne næringslivets perspektivmelding som dere finner på no.no hvis dere vil lese den, så har vi vært innom en internasjonal Et internasjonalt utviklingstrekk som preger oss veldig mye, og som også noen var innom før lunsjen. Og dette jo ikke et stort problem I Norge foreløpig, men det en utfordring som preger veldig, veldig, veldig mange land. Vi har sett det I valg, vi har sett det I statene, vi har sett det I Brexit, vi har sett det I Italia, Polen. Dere kjenner veldig mange av disse utslagene av det. Og det at når du opplever at en stor del av befolkningen ikke blir en del av velstandsreisen, så får du økt ulikhet, og det truer tilliten. Og det noe som preger Norge? Konferansieren var inne på at vi har noen navn som typisk norske, dugnad var det, og kos var det. Men et annet kjerneord I norsk språk, det mener tillit. Det tillit. Og hvis du utfordrer for mye med økt ulikhet, så truer du tilliten. Og det har vi sett I veldig mange stater rundt oss. Og hva fører det til? Det fører til polarisering, det fører til veldig ofte mistillit til store institusjoner. Og hvorfor næringslivet opptatt av dette? Jo, vi opptatt av det for at tillit økonomisk kapital.
Fordi at har du tillit, så klarer du å omstille, du klarer å tenke langsiktig, og du slipper store skifter. Så vi snakker veldig mye om dette, og at spesielt i Norge så har vi alle forutsetninger for å opprettholde tillit som et gjennomgående trekk i hvordan vi jobber sammen i dette lille landet. Hvis vi utfordrer det for mye, så vil vi i stor grad også sikre dessverre at vi mister muligheten til å omstille oss. Vi har vært veldig omstillingsdyktige i Norge, og omstilling en forutsetning for å skape de nye jobbene. Derfor så tillit utrolig viktig i våre øyne, og det også da slik at vi vil ikke komme dit det tyske eksempelet som var tidligere i dag, hvor du faktisk da strekker denne lønnsstrukturen så mye at du faktisk da øker mistilliten. Jeg bruker å si, eller mange av dere har sett NO på skjermen rundt lønnsoppgjørtider, sier at nei, vi må være nøysomme og vi må være moderate, det må vi jo være. Men det skal si en liten hemmelighet, og det at det noen fordeler med en sammenpresset lønnsstruktur. Det noen fordeler med det. Og fordelen med det at det faktisk øker tilliten og øker også omstillingsdyktigheten. Så selv om vi kommer til å si at det skal være moderasjon hele tiden, så det noe med at den der tillitsbaserte utviklingen av Norge har stor, stor betydning for oss. Jeg skal si litt, dette bildet liker jeg så godt, for det ungdom og det fremover. Man ser fremover. Hvordan skal vi skape disse nye jobbene? Hva skal til? Vi bruker å si når vi rundt holder for at vi må skape 1 million nye jobber innen 2060. 1 million nye jobber. Det høres veldig mye ut. Det kan sikkert statsministeren understreke at vi hver eneste dag faktisk skaper nye jobber. Så det 25.000 uansett. Men vi kommer til å måtte gire enda på et tak. Så vi får enda mer fart på å skape de jobbene i årene som kommer. Og derfor så har vi sagt at det må også skje i privat sektor. Jeg representerer privat sektor. 2/3 av de jobbene må skje i privat sektor. Vi har ikke noe mot jobber i offentlig sektor. Tvert imot, vi må sikre at vi finansierer jobben i offentlig sektor. Derfor så må vi skape disse 2/3 av jobbene i privat sektor for å klare å opprettholde Norge vi har i dag. Jeg opplever jo, Sigrun, at det dere har satt på dagsordenen i dag hvilket Norge vil vi ha? Hvilket Norge vil vi ha de neste 10, 20, 30 årene? Og det Norge vi vil ha det Norge vi kjenner. Og det at folk har jobb. Og det ene at økonomien i det, men det andre som statsministeren var inne på, det med verdigheten til folk. Det å få mulighet til å realisere sine drømmer. Være en del av et stort fellesskap, en stor dugnad. Kall det gjerne det. Derfor så må vi skape disse million jobbene. Og så det et paradoks da, som vi ser veldig godt i NO, som jeg synes var veldig leit egentlig, hver gang vi får dette kompetansebarometret, som vi kaller det. Det at vi ser at 6 av 10 bedrifter svarer at de ikke har tilgang til den kompetansen de etterspør. Og de trenger den kompetansen for å utvikle sin virksomhet. Kanskje gjør de investeringen og det langsiktige utviklingsløpet de trenger. Derfor så mangler de kompetanse. Når så stor del av bedriftene sier at de ikke har den kompetansen de trenger, når vi samtidig vet at det veldig, veldig mange som utenfor, som trenger å få den kompetansehevingen, den utdannelsen de må ha for å komme i jobb, så har vi et gap vi ikke kan leve med. Storsamfunnet kan ikke leve med det. Bedriftene kan ikke leve med det. 6 av 10 bedrifter svarer at det der en stor utfordring. Og det har ikke blitt noe bedre de siste årene. Så derfor så vi nødt til å gjøre veldig mye. Jeg vil berømme regjeringen for å ha satt kompetansereformen på dagsorden. Og det som jeg synes aller beste med kompetansereformen, det at det ikke ett tiltak, det hundrevis av tiltak. Helt avgjørende. Og vi så nå, når regjeringen la fram sitt statsbudsjett, så vi at man nå la fram et lite tydelig signal på etter- og videreutdanningsløftet. Man så bransjeprogrammene, man så at man går inn i såkalt modulbaserte løp, som veldig viktig for bedriftene. Altså det aller viktigste kompetanseløpet som mange bedrifter vil ha, det at ansatte som i jobb kompetanseheves mens de i jobb. Helt avrørende, i stedet for at de skal gå ut av jobben for å få den utdanningen. Det også våre bedrifter svarer, det hva det viktigste? Det å få nyansettelser? Eller å kompetanseheve de vi har? Det kompetanseheve det vi har. Så der har vi denne salen, og i dette landet så har vi en stor utfordring å sikre livslang læring. Jeg synes det mye bra på gang der, og jeg synes det godt å se at det som kommer fra statsministeren og regjeringen nå var veldig klart svar på at næringslivet skal få legge til rette for både bransjeprogrammer og etter- og videreutdanning.
Et annet tiltak som vi har snakket mye om, det det 11. skoleår. Vi ser at noen har prøvd det, det har fungert veldig godt. Det synes jeg vi skal utvide enda mer og prøve den ordningen med at man faktisk da kan ta det 11. skoleår og enda mer forberedt på å gå inn I et utdanningsløp. Lærlingesaken. Jeg var I går. Det var veldig artig I går. I går så kjørte jeg I snøværet opp til innlandet og kjørte ned på kvelden. Da hadde jeg besøkt bedrifter I Kongsvinger, Hamar, Gjøvik og Raufoss. Kjempeflotte bedrifter. De sier forskjellige ting, men de sier en ting det samme som helt gjennomgående. De trenger å ha godt samarbeid med myndighetene og med NAV. De trenger å sikre at det godt samarbeid med de videregående skolene, så de får den kompetansen de trenger. Med fagskolene det samme. Og hva trenger de? De trenger fagutdannede medarbeidere, som de vil gjerne egentlig følge fra dem I ungdomsskolen, helt opp til dem pensjonister og får gullklokka gange tre. Og lærlingeordningen helt fantastisk. Jeg var på med drift, Mapei på Sand I Nord-Ådalen, kjempestor internasjonal bedrift, som jobber veldig godt med fagskolen og videregående skolene der, for å sikre at de får en god fagutdanning. Og de tar det inn I barneskolen, fra barneskolen kommer inn, snakker med de, viser dem rundt, tar dem inn på sommerjobb, tar dem inn på praksis, legger til rette for godt samarbeid. Det nesten på grense til hjernevasking, da vil jeg si som jeg sa, men det fungerer. For de får jo ikke folk fra hele landet til å komme dit, de må ta vare på de har. Så lærlingeordningen helt avgjørende, og det som gjort på lærlingesiden de siste årene veldig bra. Vi ønsker nå at det tas også noen grep videre på å gjøre skoleverkstedene enda bedre, for det etterlyser bedriftene våre, så at skoleverkstedene blir enda mer oppdaterte. Vi bruker å si litt på spøk at skal du skru på Tesla, så skal du ikke utdannes på Amazon. Noen av oss skrudde på Amazon når vi var yngre, det var artig det også, men det ikke sikkert at det som skal til for å skru på Tesla, så skoleverkstedene må vi gjøre noe med. Så det et tiltak som jeg vil løfte fram, som vi nå har vært veldig stolt av, og det arbeids- og inkluderingsbedriften hos oss har, her det representanter for de, som også kan med stor stolthet si at har fungert, og dette Ringer I vannet-prosjektet har vært helt avgjørende. Ringer I vannet skal vi samarbeide om nå, Sigrun. Regjeringen har lagt også I potten en innsats der, så det skal vi gjøre veldig bra. Det et prosjekt hvor vi tar utgangspunkt I bedriftenes behov, og så ser vi på folk som har nedsatt arbeidsevne, kan vi hjelpe de inn, så de får en ordentlig, reell jobb, som da faktisk bidrar til å løfte den bedriften. Etter noe tid gjør man en vurdering, og så ser man om de kan få fast jobb. 8 av 10 får fast jobb. 600 I fjor. Jeg har ønsket at vi klarer å tidoble det, og velse det. Og når vi nå går I et formelt samarbeid med NAV på det, så jeg helt sikker på, Sigrun, at dette kommer til å bli veldig bra. Det et eksempel på hvordan bedriften også tar sin del av ansvaret, men vi gjør det innenfor rammen av at det skal være ordentlige jobber som skaper lønnsomhet. Så skal jeg si til slutt, for vi snakker veldig mye om inkludering og tiltak og sånn, og det veldig viktig. Men den aller viktigste forutsetningen, nå kommer den kjedelige delen av det, for jeg må jo si det, det at vi må skape lønnsomme bedrifter. Altså det nøkkelen til at man har en politikk som gjør at man skaper lønnsomme bedrifter. For jeg møtte en oppdretter på Vestlandet som sa, jeg vil gjerne ansatte flere, men jeg må faktisk nedbemanne. For jeg får ikke dette til å gå ihop. Så det arbeidet som gjøres ifra politisk hold hver eneste dag for å sikre lønnsomme bedrifter, faktisk nøkkelen til at NAV kan lykkes, til at bedriftene kan lykkes, til at hver enkelt ungdom I dette landet kan få seg jobb. Derfor så vi veldig glad for at vi ser gode trekk nå. Medlemmene våre melder om bedre tider, de ser lysere på fremtiden, opplever at det nå faktisk da mangel på arbeidskraft som problemet. Det må vi løse, men det mye bedre at det sånn tross alt enn at de må si opp mange ansatte. Så det gode tider på gang, derfor så vil jeg veldig gjerne samarbeide enda mer med NAV, Sigrun. Og vi opplever at NAV veldig proff, skjønner arbeidsgiveren, det mellomleder man skal være, det ønsker vi å dyrke ytterligere med Ringer I vannet-prosjektet. Derfor så jeg veldig, veldig fornøyd med det vi har sett trekket nå. Dette en dugnad, et løft, kall det hva det vil, noen ord utslitt. Det aller viktigste å skape et Norge som kan gi ungdom jobb, og hvor at de som I jobb kan få en etter- og videreutdanning, så at de faktisk livslang læring hele tiden. Derfor så må vi sikre et lønnsomt næringsliv, og derfor så må vi heller ikke glemme at de store debattene har stor betydning for akkurat det vi snakker om I dag. Eksempelvis, jeg skal ikke bruke mye tid på det, sikre at vi har markedstiladgang, for eksempel, helt avgjørende for at vi klarer å skape jobber I Norge. Så jeg vil si takk for godt samarbeid så langt.
Vi ønsker et videre godt samarbeid. Arbeidsgiverne vil ansette hvis de får sjansen. De vil ha tilgang på god kompetanse og vil samarbeide godt med NAV. Så takk for meg, og jeg veldig, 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 veldig glad for at jeg fikk være her. Vi har mye å jobbe med, Sigrid. Takk, takk. Takk. Takk.